All vår tanke og vår gjerning, de bundet, kan alene ikke bane vei til Gud. Men fra ham bønnens guddomsgave rundet. Det den som gir vår streben nådens grud. Over livet, over døden, over stjerner, går en himmelvei for bønner på hans bud. Den når frem gjennom alle ting som fjerner. Bønn menneskenes viljeferd til Gud.